Velkommen tilbake til en ny episode av Helt OK. I dag har jeg med meg Runar og Frøya, som jeg hadde med i forrige video. I dag så skal jeg egentlig utfordre dem på forskjellige ting. Jeg har 5 utfordringer vi skal ha. Og de går egentlig ut på litt sånn, ja, turn, tropp, styrke, vi får se. Okay. Så det her blir kjempegøy, og jeg tenker vi egentlig kan starte med en gang. Vi skal på hver vår trampoline her. På 30 sekunder så skal vi gjøre flest baklengsmål. Så det er en øvelse hvor man kommer til å bli svimmel da, ja. Selvfølgelig. Og jeg har som mål å klare 1 per sekund. 1 per sekund? Ja. Nei, det går ikke. Det går ikke? Nei, det går ikke. Men nei, jeg håper det er telling i post-production, og ikke underveis. Fordi jeg har ikke sjans å telle samtidig. Klarer du ikke å telle hvor mange du gjør? Ikke over 10. Nei, men da får vi bruke kameradømming. Ja, er dere klare? Klar. Klar, ferdig, kjør! Halvveis. 3, 2, 1, ferdig! Shit. Det gikk dritsakte for meg. Hvor mange ble det? Jeg rakk telting. Hadde ikke sjans. Det var helt jævlig. Og så ble jeg irritert om Mikkel for han ikke sa halv tid. Men det var fordi det ikke hadde gått halv tid. Det fant jeg ut. Nei, hvis jeg skal gjette, så tror jeg faktisk Runar tar den. Ja, jeg bommet en gang. Ja. Og den hadde han nesten inn i stolpen her i stad. Ok, den første konkurransen så vant Runar egentlig ganske klart. Han hadde 28 stykker. Yes. Jeg hadde 22, 21,5 ifølge kameramann. Men det var 22. Og så var Freya 14. Yes. Men du gikk for en dårlig taktikk i starten. Ja, det var med mellomhånd. Neste øvelse skal vi bli litt svimmel da. Tuck and pray, har du? Nei. Så vi skal bort i den andre gropa, hvor det er den pompegropa. Også, men vi må snakke om det her, for det er et forslag. Ja. Fordi vi klarte jo 3 her, ja. Så jeg tenker det er mulig å gjøre 4 kontrollerte. Du skal gjøre så mange saltoer som mulig, og bare komme rundt på, ja, så mange som mulig. Ja, 4 går. 4 går. 4 går. Jeg har aldri gjort 4 saltoer. Jeg har gjort det 1 gang. Har du gjort det 1 gang bare? Ja. Ok. Hva med deg? 0. 0? Ja. 3 har du gjort. Men da har du gjort 3? Ja, 3 har jeg gjort, ja. Ja, ok. 0 saltoer. Ja, jeg har gjort 0 saltoer, det er første gang jeg startet i dag. Men er det farlig? Det er det jeg lurer på. Det er jo litt farlig. Det er jo det. Ja. Fordi vi vil ikke ha noen skader, så jeg foreslår egentlig at vi gjør kontrollerte på en måte. Vi gjør ikke en ordentlig tuck and pray hvor du går liksom inn, og så bare holder du til du lander. Nei. For det kan gå galt. Ja, det kan gå galt. Så vi sikter oss inn på tall, ja. Og jeg foreslår at vi starter på 1, og så går vi opp til 2, og så går vi opp til 3. Trenger vi egentlig 1? Nei, vi kan gå til 2. Det er greit. Så den gropa her skal du egentlig kunne lande på hodet på uten at det skjer noe galt. Men ting kan skje. Så her er det jo også litt lavere. Så man har jo plass til å rotere litt mer. Så får vi se hvor mye mer. Vi klarte 3 på den store i andre videoen, så da kan jeg tenker å prøve 4 her. Selv om jeg aldri har gjort det før. Jeg tenkte kanskje å lukte litt på 4 selv, men vi får se. Ja. Vil du gå rett på dere? Ja, vi med 3 for min del. Ja. I'm getting back up on my feet. Det som er litt dritt med den gropa her, er at det er vanskelig å komme seg ut. For du kommer langt ned liksom. En treningsøkt i seg selv. Ja, det er det. Jeg synes neste var skumlere å gjøre det her. Det var jo så vidt rundt på treet. Jeg skal bare ta i litt mer. Ja. Sette i gang rotasjonen litt tidligere. Ja. Det er en ting å vite hvor du er, ikke sant? Når du går så fort rundt. 4. Går du på 4 da? Jeg går på 4. Hvor mange tror det er mulig da, så hvis du hadde faktisk gått på tuck and pray? 5, kanskje? Jeg har sett 5. Du har sett 5? Jeg har sett 5. Men nå tenker jeg sånn deg. Og meg? Med stive hofteleddsbøyer og lange bein? Ja. 5.
Maks, 5, ja. maks. Du må halv. Det var 4 der. Hvis jeg gjør 4, så må jeg holde til jeg lander. Jeg kan hippe deg ut der også. Ja, men det betyr jeg klarer ikke det her. Hip, hvor du skal liksom si åpne opp, liksom. Ja, nei, hvis jeg sier hepp, da skal du bare gjøre sånn. Sier hepp, det er noe i hvert fall vi bruker mye på kropp. Da, spesielt når vi lærer inn doble og triple. Da skal du bare ligge i posisjonen, og så hører du et hepp, da skal du bare ut her. Space out, I see the possibilities. It's only the way. Noe jeg tenker også på er jo når du gjør sånn forover da, så er det veldig sånn typisk hvis du ikke er litt erfaren da. Du liksom lander, og så bare får all kraften til liksom hodet å slå i kne. Så du knekker nesa. Det er veldig vanlig. Da lærer du inn da å holde sånn. Så hvis du da liksom får den der nakkeytingen her da, så holder du mellom beina. Slipper du å knekke nesa. Ja. Jeg har ikke sett mange, men jeg har sett noen, kanskje én. Da jeg lærte dobbel, jeg smalt nesa rett ned i kneet. Jeg lærte det første gang da. Er det derfor nesa der selv? Det er derfor den er så stor. Hevelsen har ikke gått med ennå. Ok, går du for trippel? Ja. Hepp. Hepp. Og bedre. Ja, jeg rakk ikke å reagere på hepp. Good. Der da. 5. Nei, du er gæren. Det skjer ikke. Nå må jeg hoppe. Jeg tror hvis du hadde holdt inne, så hadde du landet sittende sånn her i gropa. På 4? Ja. Nei, da gidder ikke det. Jeg har en challenge til da. Ja. Men det er lengdehopp. Stille legge. Nei, vi skal få litt skritt. Og så skal jeg love deg salto. 6 meter tilløp. Så må du bare løpe alt da, liksom. Ja. Satse på tømlingen. Og så er det bakerste punktet som treffer gropa som teller. Og så er det vi kommer lengst. Ok. Og Frøya får plussa på en halvmeter. Vi er på 4,23. Så da legger på 4,73 da. 2073. 4,73 med din ekstra halvmeter, så da må vi ut i her. For å Hvor mye? 4,73. Med halvmeteren lagt på. Jeg bommer på tilløpet! Ja, 4,20. Jeg klarer ikke å finne det tilløpet. Brukstere oppoverforsøket mitt er alt for dårlig. Ja, Runar, da... Og du får en halvmeter pluss. Du vet hva, du får ikke det. Du får ikke det. Ja, hun slo deg fortsatt. Vi er oppe på 5,40 her, Runar. Nei, det var en skikkelig dårlig øvelse, ass. Lite gjennomtenkt. Mye gratulerer. Takk. 2-0-0. Så langt. Så langt. Så neste konkurranse nå så skal vi skvotte med kroppsvekt. Vi skal alle kjøre likt. Så vi har nå veid oss. Vi har ikke veid oss. Vi har ikke vekt der. Men alle vet hva de veier omtrent. Jeg veier 67. Hvor mye er det der borte? 75. 75. Hva er jeg? 70. 70 der. Og så gjør vi alle samtidig. 1. Du sier 1, og så går alle ned. Og opp. Du må være dommer her og si lavere. Man kan få 2 advarsler. Ok. Før liksom, du er ferdig. Ja. Får du en tredje, så er det ferdig. Ok? Ok. Burde man kanskje varme opp til det, eller er det? Nei da, det går så bra da. Klare? Ja. 1. 2. 3. Fjorten. 15. Nei, meg orker ikke. 16. 17. Hvorfor?
En ting jeg ikke tenker på da, hvis vi ikke kommer opp bort. Kom igjen, alle den henger bak. 19. Odin får ikke med seg hvor lett hun gjør det. Og gjør en 20. Så kan du velge om du fortsetter eller ikke. Nei. Det der var ikke så gøy. Nei, jeg er enig. Hvor mange ble det? Jeg tror jeg ga den på 15. 19, 20. Shit. Kult. Så ut som Freya kunne mange flere da. Ok. Det skal sies. 2, 1, 0. Kult. Og så den siste konkurransen er den vanlige håndsokonkurransen. Ok, så dette er tavla med alle, så å si alle som har vært med. Simen Uransrud er på 1,31. Og Rasmus Wold er på 1 sekund med 56 millisekunder. 1 sekund. Så det kan plassere det gjennom her, da, mellom her, eller gå for en pallplass da. Tenk å, et mål er å passere minuttet, så får vi ta det derfra. Ja. Er dere klare? Ja. Klar, ferdig, gå! Og så holder dere oppdaterte. Dere er på 5 nå. Ett minutt, kom igjen! En 14 på Frøya. En Kom da, kom da! Kom igjen! Kom igjen! Jobb, kom da! 1,45! Shit, ass. Det var som at Mikkel sto veldig utaktisk i starten. Han sto på bøyde armer og vinkel i skuldrene, som dritdumt. Han sto sånn her. Og så var jeg sånn, Mikkel ryker først. Med 1,45. Det her er jo veldig bra da. Topp 6 på hele gjengen. Frøya beste jenta vi har hatt på her. Det er veldig kult. Hva synes dere var verst i dag? Håndstående. Ja. Også eneste jeg har gjort da. Ja, det er sant. Jeg var ikke så fan av den baklengs i trampolina, så mange som mulig. Nei, du vant den da. Det var fortsatt ikke gøy. Men det er litt cocky å si, ass. Knebøyen var heller ikke noe gøy. Nei, knebøy Nei, da. det var ikke noe. Jeg synes knebøy var verst, helt klart. Enig. Ja, du gjorde jo flest der. Ja, det var fortsatt vondt da. Det er bra. Men i hvert fall, tusen takk for at dere så på. Ta gjerne og lik og subscribe, for det kommer masse mye kult. Vi ses neste. Ok, det her er uken etter vi har filmet med tropplandslaget. Vi klarte jo bare 4 salto ut i gropa. Theo her skal gå for 5. Er du klar? Du har 4 så veldig bra ut, så klarer du 5 så er det ny rekord i handen her, tror jeg. På Theo! Det er godkjent.